går du i 10. klasse? Dette traileren som handler om din framtid. I rollen som helsefagarbeider, Marie Sofie Hellum. Valget. Jeg valgte helsefagarbeiderfaget fordi jeg liker å jobbe med mennesker, og fordi jeg vil hedre de som har bygget opp landet vårt. Utfordringene. En stor utfordring jo det å kunne se personen forbi diagnosen, og se den for den personen de var før de fikk diagnosen. Ansvaret. Jeg har et ansvar om å gi pasientene mine den beste pleien jeg har å gi. Det ringer på 154. Jeg tar den. Drømmen. Det finnes mange spennende utdanninger, men en ting jeg sikker på at jeg vil jobbe innen helsevesenet. Jeg har tatt mitt valg, og jeg kjempefornøyd. Nå det din tur, og husk at det du som bestemmer. Ditt valg. Søknadsfrist videregående skole 1. mars. Mer info finner du på vilbli.no.